Senere i denne modulen skal vi komme inn på hvordan du lager dine egne undervisningsvideoer. Men i denne videoen så skal vi snakke om hvorfor skal du lage dine egne undervisningsvideoer i stedet for å finne andre videoer som folk har lagt ut på internett. Prinsipp nummer 1. Hvis du lager dine egne videoer, da er det du som har opphavsretten på disse videoene, og du får ikke noen problemer med åndsverk i forhold til hva du bruker. Nummer 2. Hvis du bruker videoer som andre har laget ute på internett, og bygger opp undervisningen dine rundt disse, hva gjør du hvis disse forsvinner? Og min erfaring er at ofte så forsvinner disse videoene til uante tider av uante grunner, og da sitter du på en måte igjen med skjegget i postkassa, og må i en hastevending prøve å finne fram til en plan B. For å få en stabil hverdag, da er det lurt å bruke dine egne, slik at du ikke får disse ubehagelige overraskelsene over at filmer plutselig forsvinner fra internett. Argument 3. Det er at dine elever, dine studenter, de er en læringsrelasjon til deg. Så det er på en måte deg de stoler på, det er deg de vil se i videoene, det er deg de har tiltro til, i forhold til en ukjent ekspert som befinner seg ute på internett. Så budskapet, selv om ikke du nødvendigvis er like god til å forklare det som en superverdensmester ute på internett, så er det deg dine elever tror på. Så det blir mer troverdig når du sier det enn at andre sier det. Punkt 4. Det at du lager videoen selv, da kan du få spot on i forhold til det temaet du ønsker at filmen skal omhandle. Hvis du finner en film ute på internett, så kan det hende at den nesten passer i forhold til det temaet du skal undervise, men ikke nødvendigvis alltid. Altså, budskapet blir ofte tydeligere og mer presist hvis det er du som lager videoen til det spesifikke gjøremålet, i forhold til at du må bruke en film som noen andre har laget, egentlig kanskje i en annen sammenheng. Og så til slutt et lite tips fra meg. Tenk gjenbruk. Når du først lager disse filmene, så er det overhengende sannsynlig at når du vet at de eksisterer, så finner du andre bruksområder for dem. I andre undervisningstemaer, eller i andre klasser, eller hva det skal være for noe. Jeg tenker ofte sånn, bruk aldri tid og sted, slik at jeg snakker da, nå er jo snart sommerferie, folkens, eller nå når det er snart jul. Ikke bruk sånne ting, ikke bruk referanser til tid eller sted, for da blir det veldig mye enklere å gjenbruke det i ulike sammenhenger. Og når du først har vært flink og flippet undervisningen din, så er det jo veldig mye enklere når du skal undervise det samme tema neste år til en annen elev eller studentgruppe.